Det beste med å studere på NTNU i Gjøvik er vel kanskje at NTNU er jo en av de beste skolene i Norge. Veldig mange valgmuligheter. Man får på en måte velge sitt eget løp. Veldig nytt og moderne. Alt er på en måte samlet på SD. Så det blir veldig bra studiemiljø. Det beste er vel studentene. Altså studentmiljøet, det er kjempebra. Pluss at det er veldig tverrfaglig. Du blir kjent med folk på tvers av linjene veldig fort. Jeg trodde Gjøvik var egentlig ganske stor by før. Før jeg flyttet hit da. Men så oppdager det slutt at det var ganske lik Sogndal. Så campus blir mer intimt, og så får man bedre forhold til professorene og klassekameratene. Altså, fra å nesten ikke kjenne noen i det hele tatt til å få masse gode venner. Det var vel det som overrasket meg mest, hvor lett det var, egentlig.